Yo, kjære folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. I dag er dagen hvor jeg kjører på med 10.000 calorie challenge. Jeg skal da spise over 10.000 kalorier på en dag. Denne challengen er da inspirert av en youtuber som heter Sampe V2. Men jeg så også at Highground gjorde det nylig. Shoutout til han. En gjennomsnittlig person spiser rundt, ja, 2.000 kalorier om dagen. Så det vil si at jeg skal spise cirka 5 ganger som et gjennomsnittlig menneske spiser hver dag. Jeg tror det blir en utfordring, men jeg tror også jeg kommer til å klare det. Men før vi setter i gang, så hadde jeg satt superstor pris på hvis du la igjen en like. Klarer vi 2000 likes, så kjører jeg kanskje på med en ny calorie challenge. Kanskje 15.000. Husk også å følge meg på Instagram. Og selvfølgelig, abonner. Vi er veldig nærme 50.000 abonnenter, så gjerne gjør det. Ok, nå er det nok babling. La oss sette i gang med 10.000 calorie challenge. Jeg tenker vi starter med å sette på en timer. 3, 2, 1... Go. Og så har jeg noen strategier for denne dagen her. En av de er at jeg tenker å starte med en heavy shake. Bare dunke masse oppi der som har mye kalorier. Start med det. Og så etterpå så tror jeg at jeg og Aksel skal stikke på Mac'eren og gå helt crazy der inne. Ok, monster shake. Let's go. Jeg tenker at vi starter med litt havregryn. Jeg tror det er en del kalorier i det, og når du blender det opp så blir det veldig lett å bare drikke ned. Så 200 gram havregryn blir ca. 778 kalorier. Og målet er å komme over, eller være på rundt 2000 kalorier på denne shaken. Så har vi en god start. Der, da har vi 200 gram oppi her. Jeg vet ikke om det er så sykt mye kalorier i peanøttsmør, men vi gønner på med litt uansett. Da har vi 52 gram peanøttsmør, som er 317 kalorier. Så tenker jeg at vi legger til en banan. Tror ikke den har så mye kalorier, men da la vi til 100 kalorier til. Vi ligger nå på 1195. Tar opp i 164 kalorier av melk. Sånn. Og så smeller vi opp i, ja, 30 gram med proteinpulver. Litt for å bedre smaken og legge til 127 kalorier. Og der har vi det. Nå gjenstår det bare å blende den skitten her opp. Looking hella good. Der har vi det. Første måltid. 1486 kalorier. Det er greit, det er greit. Det er da dette glasset, så er det litt til opp i blenderen. Men jeg tenker vi chugger nedpå. Og så blir det vel mat snart. Det her var tjukk, ass. Ok, siste slurken nå. Vi er på vei til å møte Philip og Aksel. Vi tenker å stikke på McDonald's. Det er liksom perfekte stedet for den challengen her. Kjøp en fight-meny der, og så stikke og trene. Brenne litt kalorier, før vi fyller på igjen. Tror det blir bra. Her har vi bestillingen. 18 nuggets, McFlurry, cola, fries. Ok, jeg har bestilt litt av hvert. Det er 1649 kalorier. Vi har en McFlurry, M&M. Vi har en stor cola. Vi har en Big Fry, og skal ikke minst så har vi 18 nuggets. Yeah. Jeg starter med nuggetsa, får de fort ned, og så går vi videre. Siste nugget. Ok, så vi ble kastet ut av VIP-rommet. Så da får jeg fullføre friesa og McFlurryen her ute. Og colaen. Held friesa opp i munnen din. Kom igjen. Up here. We got him. Hvor lenger ut? Empty. Ok, vi er på butikken nå. Jeg har fått meg noen chips her. Jeg tror det er sånn 1000 kalorier i hele. Og nå leter vi etter noe drikke med mye kalorier.
varenæreboks, kjøpte to forskjellige typer nøtter, noe chips, noe brus, tenker å spise litt på trening. Det er der vi er på vei nå. Sats, skal pumpe ut litt, imens vi får en kals. Så skal vi bade. Yeah! Ok, så jeg starter på de her nå, før røkten, bare for å få litt energi. Nå har jeg spist cirka halve. Tenker å drikke halve colaen også. Så blir det økt. Kom igjen! Røken! Fortere da. Vi er ferdige å trene, vi tenker å bade nå. Jeg henger litt bak skjema nå, så jeg må i hvert fall spise opp de her før jeg bader. Jeg ligger litt bak skjema, men jeg har i hvert fall drukket opp colaen. Og så tenker jeg å spise opp de her før vi bader. Ja, hopp da! Let's go! Ok, hvem blir det? Det blir... Hvem skal hoppe an? Det blir... Axel, ja, det er fair. Axel the man, Philip last. Skal vi bare ikke, ikke gitt opp? Hva er det der? Jeg tar meg søtt. Men den der var ikke dårlig, ass. Ok, jeg lå litt bak, så vi dro på makkeren igjen. Kjøpte 9 nuggets. Odd store Oreo shake. Jeg er nå hjemme igjen. Jeg har dusjet, og vi er hele 9 timer inn i challengen. Ligger litt bak skjema. Jeg har jo da drukket en shaken, og så første gang jeg var på makkeren. Og så kjøpte jeg litt snacks. Der har jeg spist halve Pringlesen. Hele denne, ikke startet på den enda, og drukket colaen. Og så var vi jo på makkeren igjen, og nå er vi her. Jeg tenker jeg nå skal spise opp den her, for da blir det cirka 500 kalorier til. Og så skal jeg prøve å finishe denne. Men vi starter i hvert fall med det, og så oppdaterer jeg dere. Nå begynner jeg å bli rimelig mett. Siste to. Da er den tom. Vi er nå 10 timer inn, og jeg skal prøve å spise opp den her, i hvert fall før jeg legger meg. Ok, jeg har chillet en stund nå. Begynner å bli ganske sent. Klokken er 2:30. Ja, vi begynner å nærme oss 14 timer av denne 24-timers-challengen. Jeg skal jo også sove, så jeg rekker mest sannsynlig bare å våkne oss og spise ett måltid. Så jeg må prøve å få meg så mye som mulig nå. Jeg har ikke startet på denne enda. Jeg tror det er på tide. Når jeg da har spist opp denne, så ligger jeg da på cirka 7232 kalorier, hvis ikke jeg tar feil. Og energien er virkelig ikke der. Jeg begynner å bli ganske mett. Jeg har egentlig hengt ganske langt bak i hele dag, så jeg tror dette blir siste for i dag. Og så er jeg nesten 3000 kalorier, som jeg må spise i morgen tidlig, før denne timeren sier 24 timer. Da er det vel egentlig bare å kjøre hele strategien. Denne kjenner jeg at kommer til å bli vanskelig å få ned. Men jeg må nesten gjøre det hvis jeg skal klare å i det hele tatt fullføre challengen. Skål på det. Begynner å nærme seg slutten her. Hadde ikke klart dette uten vann. Uff, nå kjenner jeg det greit i magen. Jeg tror nok jeg skal klare å spise de her kaloriene innen det har gått 24 timer i morgen. Så vi snakkes. Nå begynner det å nærme seg her. Det er cirka 3 kvarter.
til jeg må ha spist 10.000 kalorier. I sted, som dere så, så startet jeg dagen med samme shake som i går. Som betyr at vi ligger på 8.718 kalorier akkurat nå. Så derfor kjøpte jeg en til pakke med chilinøtter og en cola. Når jeg da har fått ned disse to, så kommer jeg til å ende opp på hele 10.133 kalorier. Vi har 44 minutter igjen til begge de her skal nede. Og så har vi klart det. Så jeg tenker å spise litt nå. Ta sånn 10 minutter pause, spise litt, 10 minutter pause, og så ta resten. Ok, så jeg tok meg en liten 10 minutters pause, så på litt YouTube, drakk litt cola imens, så den er snart nede, men har fortsatt en del igjen av de nøttene her. Det er 25 minutter igjen. Ja, jeg tror det skal gå fint. Nå er det bare noen nøtter igjen her. Da er den tom. Så mangler jeg bare å få ned det her, før vi har klart 10.000 kalorier på 24 timer. Let's go. Boom. Det har nå gått 23 timer og 45 minutter, og jeg har nå spist 10.133 kalorier. Så er jeg klar for det. Deilig! Jeg vil si at jeg føler meg ikke dårlig, men problemet er jo at jeg har vært konstant mett hele tiden i disse 24 timene, så det har ikke vært så digg. Vi trente jo i går, vi badet, og det var ikke så digg å gjøre det når du var stappmett. Men det var jo så klart gøy å prøve denne challengen her, og klare den. Og så håper jeg at dere likte denne videoen her. Hvis dere har lyst til å se flere lignende videoer, legg ned en stor tommel opp. Kommenter også en challenge som jeg kan gjøre neste gang. Og husk å abonner, vi er veldig nærme 50.000 abonnenter, og 15.000 følgere på Instagram. Så abonner her, følg meg på Instagram. Så snakkes vi i neste video. Ha det bra, gutter og jenter, seian. Honestly, I don't know who the fuck to trust. Is he my friend or my foe? I'm a extra, yeah, she give me that claim as well. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays, feel like no one understand me. I'm good at artists, silly, I'm Bob Bambi.